trer dumt. 640 meter distansen, vi har med 100 meter igjen til start. Der gikk starten, vi I gang med V65-4. Nummer 1, Galan Kronos, her I føringen uten 3,4, Win Me Credit, godt I gang også, 3, How the Hell of Are You? Faktisk, nummer 2, vi sier sjokkeholik. En Galan Kronos overlater til 4, Win Me Credit på den verste svingen. Galoppleder for 9, Bright I foto, galoppleder også for nummer 6, Hard Cider. 4, Win Me Credit til T1, Galan Kronos, ryggen 2, vi sier sjokkeholik bak disse. Der som fjerde, 3, How the Hell of Are You? Nærmer oss de første fem som 4, 6, Win Me Credit, det åpner etter 11. 4, Win Me Credit, har dempet bak scenen, Galan Kronos. Bak den 2, vi sier sjokkeholik. Bak den 3, How the Hell of Are You? 15 innvendig på nummer 10, Frameable, som utenfor seg 9, Priority Photo. Deretter så har vi 8, Flatten to Party, bak den nummer 6, Hard Cider. Innvendig så sur Remé Lamarck, som har sjette innvendig bak 10 Flamable, alle bakkers nummer 5, CCNOS. For styr og stelle nå, Frode Hamre med 4, Win Me Credit, Palenkran 1, Galan Kronos, deretter 2, vi sier Sjokkeholik. Ni Priority Photo drar andre sporet, kommer opp mot de første 1000, de settes til 13-5. 600 meter igjen til mål, med 4, Win Me Credit I føringen, 1, Galan Kronos nærmest, deretter 2, vi sier Sjokkeholik. Uten blens har vi ni Priority Photo bak den 8, Frenetøren til Party. Deretter innvendig både 10 Flamable og 7 Lamarck. Gjennom siste svingen stikker nummer 4 Win Me Credit for den lengtelige Galan Kronos. Deretter tror vi sier sjokkeholik utenfor den nummer 9 Priority Photo. 4 Win Me Credit, 6 Hard Cider galopperer på 9. Det 4 Win Me Credit, noe lengde foran 1 Galan Kronos. Deretter 9 Priority Photo. Så tror vi sier sjokkeholik, bra avslutning 10 Flamable. Vinneren også nummer 7 Emil Lamarck, men handler om nummer 4 Win Me Credit, som står riktig til. Leder rundt om minnelett foran igjen Galan Kronos, tredje to vi sier sjokkeholik.